På overtid, fire over, viser min. Vi har tematime, og det er da velfærdsinnovation. Det er velfærdslabben, vi skal få en god presentation af, og det oplever i hvert fald jeg er en sådan type kunskap, som er veldig grejt for os som folkevalgte at have. Dette er jo en videreføring af vores innovationsstrategi i praksis, og det var vel bare vel en uke siden, jeg ved ikke om dere skal komme ind på det, hvor vi faktisk blev vi blev oppringt av kommunaldepartementet, som ønsket å møte Asker for å ha en studiedag her, for å lære om hvordan vi jobber med en dør inn, hvordan vi jobber med tidlig innsats, og de var veldig interessert i nettopp velferdslabben vår. Og da, da fikk jo jeg en smakebit, så jeg gleder meg egentlig til hele denne tematimen, for det er utrolig spennende det som nå skjer. Det er nybrottsarbeid, som jeg tror vi kan være veldig stolte av. Men da vil Aud Hansen innlede kort, og så vil Ingrid Blikfeldt etterpå overta. Takk for det, ordfører. Hører dere mig? Det er litt sånn ekstra utstyr her i dag, for det er noe problem med teknikken, skjønner jeg. Men jeg har faktisk lyst til å innlede med å si at jeg synes at det er med stor glede at vi nå får lov til å benytte en tematime for å presentere Askers velferdslab og tjenestedesign. Og så ligger det også en sak til behandling senere i dag. Askers velferdslab har så langt hatt en reise med opptakt fra 2014, hvor vi da startet et prosjekt der helse og omsorg ønsket å teste ut tjenestedesign som metodikk. Og gjennom dialog med innbyggerne og ansatte i innsiktsfasen av prosjektet, så fremkom det at innbyggere med komplekse bo- og livssituasjoner, særlig de, uttrykte ofte at de ikke fikk dekket sine behov. Ansatte i kommunen uttrykte på sin side at de opplevde ikke å få utført arbeidet godt nok, koordinert nok og nok hensiktsmessig. Og med det som bakteppe så utviklet vi følgende hypotese. Hva om kommunen tenker som en investor som investerer i mennesker fremfor å fortsette som en forvalter av saker? Og det er også viktig å si at innbyggeren selv skal være investor i eget liv i disse prosessene. Det er helt avgjørende for å lykkes. For målet er at velferdslabens investeringer nemlig skal skape bærekraftige endringer i innbyggerens liv på kort eller lang sikt. Gjennom Askers velferdslab så har kommunen testet ut hva som faktisk skjer i praksis når kommunen jobber på tvers av tjenesteområdene og tar utgangspunkt i innbyggerens samlede livssituasjon. Dette med samlede livssituasjon er viktig å merke seg. Og ikke minst se på kommunens ressurser samlet sett. I tillegg så benyttes også, det vil dere få høre mer om, ressurser ute i sivilsamfunnet, og da er vi jo inne på dette med medborgerskap og samskaping. Vi er nå inne i en fase 3 i prosjektet, og dere skal straks få høre mye mer om dette. Men jeg har også lyst til å informere om at Askers velferdslab er utviklet gjennom et trepartssamarbeid med Asker kommune, en statlig aktør og private aktører. Samtidig så er det også viktig å si at det er Asker kommune som hele tiden har vært eier og er eier av dette prosjektet. Og vi har hele veien ledet og gjennomført arbeidet med våre egne interne ressurser. Og selv er jeg leder av styringsgruppa til prosjektet. Modellen får både nasjonal og internasjonal faktisk oppmerksomhet. Og dere er jo kjent med at Asker kommune vant innovasjonsprisen for kommunesektoren, som vi nå mottok tidligere i år. Og der var Askers velferdslab en av tre prosjekter som lå til grunn. Hvor da juryens begrunnelse var følgende. Askers velferdslab er det mest radikale innenfor brukerdialog juryen har sett. Så nå skal dere få høre, skal få mye større innsikt i dette. Nå er det sånn at vi hadde håpet på, og vi hadde invitert vår private samarbeidsaktør for å komme hit i dag og snakke om tjenestedesign og samarbeide med Asker kommune. Han ble dessverre forhindret, men vi har
Vi utfordret han til at lage en liten videosnutt, og den har vi fått i dag faktisk, og der vil han sige lidt mere om samarbejde, eller kort om samarbejde med Asker Kommune. Så vi skal starte med det, straks jeg er færdig nu. Og deretter så skal projektleder Ingrid Blickfeldt fortælle om selve modellen vår, Askers Velferdslab, kommunen som investor. Hun kommer ind på dette med tjenestedesign, og til slut så vil hun også trække frem nogle praktiske eksempler på opnåede resultater så langt. Så vær så god, Ingrid. Hej, mit navn er Jon Holager. Jeg er daglig leder i tjenestedesignbyrået Livework. Mit navn er Jon Holager. Jeg er daglig leder i tjenestedesignbyrået Livework, og jeg har været hoveddesigner på projektet Asker Velferdslab. I møte med Asker Kommune har jeg mødt ansatte som tør og vil, og jeg har mødt ledere som giver ansatte tillit og spillerum. I tillegg må jeg få lov å si at vi har hatt en meget engasjert styringsgruppe som har lagt til rette for, hjulpet oss med å forankre og skapt løsningsrom og som sagt tillit til at de ansatte kan prøve nye ting. I tillegg opplever jeg at vi har hatt støtte helt ifra toppen i kommunen, og det skinner igjennom for de ansatte, så de ansatte opplever at de faktisk har dette spillerommet. Og jeg må få lov å si at Asker Velferdslab er blitt et godt bevis på brukermedvirkning i praksis. Jeg mener det viser hvordan kommunen i Norge kan endre seg til å ta innbyggerne enda mer på alvor, lage tjenester som folk liker, blir glad i og som er effektive for alle sammen. Jeg skulle ønske jeg kunne vært sammen med dere i dag og snakket masse om Asker Velferdslab. Men jeg håper jeg får anledning til det ved en annen anledning. Ha et godt møte. Takk, ordfører, fordi, for at jeg får komme og presentere Asker Velferdslab for dere. Dette er et arbeid som har gått over, altså vi startet i 2014 som Aud sa, og det har vært en reise, en veldig spennende reise, og en mulighet til å samarbeide med veldig mange forskjellige aktører. Som Aud sa, så skal jeg si litt om denne reisen, jeg skal si litt om tjenestedesign, og allermest om hvor vi er nå og de erfaringene vi har gjort oss. Og litt om selvfølgelig veien videre. Som Aud sa, så er dette et trepartssamarbeid som startet med, opp med Husbanken i 2014. Da vet dere at som kjent, vi var en del av Husbankens boligsosiale utviklingsprogram, og var som en del av det opptatt av hvordan vi skulle organisere de boligsosiale tjenestene på en mer effektiv og mer treffsikker måte i kommunen. Vi opplevde nok at både vi og brukerne opplevde at tjenestene var fragmentert. Det var mange forskjellige virksomheter som hadde ansvar. Og samtidig, eller parallelt med dette, så spurte da Husbanken oss om vi hadde lyst til å teste ut denne metoden tjenestedesign. Og vi visste nok ikke hva vi gikk inn i, men vi sa ja, og rådmannen i spissen sa ja til at dette hadde vi lyst til å teste ut. Og gjennom å benytte tjenestedesign som metode, så har vi blitt introdusert til en metodikk som veldig tydelig setter innbyggernes behov og ønsker og tanker i sentrum. De begynte ikke med å spørre etter vårt organisasjonskart eller hvordan ansatte opplevde det. De startet med innbyggerne. Og de har hjulpet oss gjennom hele prosessen til å holde brukeren og innbyggernes fokus i sentrum.
de var selvfølgelig også opptatt av hvordan ansatte opplevde det, men det kom i andre rekke. Det som også kjennetegner tjenestedesign er at man gjennom igjen den første fasen, innsiktsfasen, oppsummerer en del erfaringer, innsikter, som Aud refererte til, så viste denne fasen oss at det brukerne sa oss veldig tydelig at de trengte, var noe helhetlig. De var jo selvfølgelig opptatt av boligen sin og de boligsosiale tjenestene, men de var også opptatt av helhet. Og for den enkelte menneske så handler det ikke om deler, det handler om helheten. Og i den løsningen man da skapte, så ble det ikke et boligkontor, det ble velferdstjenester. Og det ligger også i navnet, så det er helt bevisst valgt navn, at dette handler om kommunens velferdstjenester, og ikke bare de enkelte tjenestene. Det også tjenestedesign gjør, er at man tester ut i veldig liten skala, og videreutvikler ideen eller løsningen, før man i det hele tatt implementerer eller tenker implementering. Og det er vi egentlig på enda. Vi er i en utprøvingsfase, vi er i en, det vi kaller fase 3. Første fasen var at man gjorde disse innsiktene og skapte på en måte ideen Aske Velferdslab. I fase 2, som vi nå har gjort en oppsummering av, så har vi testet ut dette på en del innbyggere, og så vil vi i fremtid, fremover nå, gå inn i en fase 3, hvor vi enda mer ønsker å høste erfaringer og videreutvikle metoden til en modell. Så Husbanken er da som den viktige statlige aktøren, men vi har også hatt gjennom dette samarbeidet god dialog med andre direktorater og med KS. Den private aktøren er jo Livework, som dere så fra filmen med Jod, men vi har også hatt inne PwC, som er inne som konsulenter i forhold til gevinstrealisering. Målet vårt med Aske Velferdslab er, kan man si, hårette. Vi ønsker at innbyggere skal få bedre levekår og oppleve økt livskvalitet, og vi vil gjøre dette på en mer effektiv og treffsikker måte enn det vi klarer i det ordinære. Og da stiller jo det også krav til hvordan vi skal måtte måle om vi får det til. Og der vil jeg si vi er på vei, og har nå en prosess gående også for å få på følgeforskning på dette. For det tror jeg er viktig at vi får forskningsblikket også på det arbeidet vi nå gjør. I fase 2 så valgte man ut 3 målgrupper. Og det er disse 3 målgruppene vi oppsummerer erfaringene med så langt. De ble valgt med tanke på forebygging og tidlig innsats. Så det var på en måte et arbeid som ble gjort når vi valgte ut de. Men det er da altså levekårsutsatte barnefamilier. Det er familier som har komplekse utfordringer. De kjennetegnes ofte med at en av foreldrene ikke er i arbeid, det er veldig sånn svak tilknytning til arbeidslivet, eller enslige forsørgere som kanskje ikke jobber, det er kanskje helseutfordringer, og det gjør at det er en stram økonomi, de bor trangt, har kanskje en ustabil boligsituasjon, og det gjør da også noe med oppvekstvilkårene til barna. Andre målgruppe er utsatte unge, sånn tidlig i voksenlivet, som på en eller av ulike årsaker ikke helt har funnet rotfest i livet sitt. De har ikke klart å gjennomføre videregående, kanskje. De har utfordringer med helse, både fysisk og psykisk. Og da vet vi at dette har konsekvenser både for tilknytning til arbeidsliv, økonomi og hele livet sitt. Den siste målgruppa er familier med barn med nedsatt funksjonsevne. Og da er det hele familien der også som er målgruppa, ikke barnet med funksjonsnedsettelsen. Og denne målgruppa ble valgt med tanke på at dette her er familier og barn som trenger tjeneste fra kommunen i et livsløst perspektiv. Vi ser nå etter et års erfaring at mye av den erfaringen vi gjør oss, mener vi er en god måte å tenke på for alle bruker i Aske kommune som har behov for tverrfaglig sammensatte tjenester over tid. Sånn at disse målgruppene, vi skal beholde de fremover, men dette her er overførbart til brukere med langsiktig sammensatte behov. Og det vi skal bevise i arbeidet vårt
er litt karikert her, men likevel så mener jeg at tegningen viser ulikhetene. På venstre side så ser dere det ordinære dagens system, hvor en familie, hvor de forskjellige individene kanskje har ulike behov, hvor de tar kontakt med de forskjellige tjenestene, kanskje barna har PP-tjenester, kanskje noen helsetjenester, og kanskje også foreldrene har kontakt med NAV, brukertorg, og så videre, og så videre. De får selvfølgelig tiltak og vedtak og tjenester i siloene våre, og vi måler også tjenestene om de oppnår det de skal i siloene. På høyre sida så er det da mer sånn tenkning som vi legger til grunn i velferdslab, og det er at man ser hele familiens behov under ett, kartlegger samlet, det vi kaller en 360-graders kartlegging, hvor alle de ulike fagpersonene er samlet rundt bordet, hvor man legger en plan med kortsiktig og langsiktig mål og tiltak. Dette er familiens plan. Og vi skal også da bevise at det på lang sikt er en effektiv kommune og samfunnsøkonomi. Der har vi ikke alle svarene enda. Dette er et arbeid i prosess. Dette er en modell som vi er i ferd med å utvikle. Så dette er fremover, så håper vi å fokusere enda mer på det. På hvordan vi kan på en måte, måle og bevise at dette her er at forebygging og tidlig innsats lønner seg. Jeg vil også legge vekt på, som Aud var inne på, at i dette arbeidet er innbyggeren med som en medinvestor og som å settes i sentrum for denne planen. Da skal jeg si litt mer konkret om hvordan vi går fram. Dette er symbolisert med denne pilen. Dette er jo en reise sammen. Disse gule menneskene på toppen er fire investeringsledere som er spesialtrent i denne måten å tenke på. De er satt til, det er slags gode koordinatorer som er satt til å drive dette arbeidet. Hvis en av våre virksomheter, tjenester, opplever at de har en familie eller en ungdom hvor man opplever å ikke helt lykkes, man ser at det er et potensial som man ikke klarer å fange opp eller løse, det er behov for et mer tverrfaglig blikk kanskje, så får en av disse fire da i ansvar for å sette sammen et team som er relevant for akkurat den familien. Så disse teamene de endrer seg fra familie til familie. Vi er også veldig opptatt av at den enkelte familie skal ha med seg tillitspersoner eller personer fra sitt nettverk, lokalsamfunn, som er støttepersoner i prosessen. Dette investeringsteamet skal sammen med innbyggeren lage denne planen, gjøre først kartleggingen og legge planen og følge opp tiltakene. Hvis ikke tiltakene fører frem, så må man justere planen. Og det som kanskje er annerledes eller radikalt her, er også at de som møter fra de forskjellige virksomhetene har myndighet til å kunne fatte beslutninger og benytte ressurser som man mener er nødvendig. Så her har man myndighet til å kunne fatte beslutninger og ikke behøve å måtte gå tilbake til sin leder for å få godkjenning da. Det vi ser i praksis er at ved at man har denne samtidigheten og sitter felles i disse møtene, så klarer man å holde oppe tempo, man får en avgjørelse raskt, og det blir og brukerne opplever å bli møtt og sett på en god måte. Det sier jeg fordi det er det vi innbyggerne gir oss tilbakemelding på når vi spør om hvordan de opplever dette. Og et viktig verktøy for oss i dette arbeidet er en arbeidsduk, som dere ser et bilde her, som vi fyller ut sammen med innbyggeren. Dette er et stort ark som ligger på bordet, og det er et verktøy som er viktig i arbeidet vårt, og som viser tydelig at dette her er annerledes enn ordinære tjenester, hvordan man blir møtt av kommunen. Denne tas med til neste møte, og man fyller videre ut planen, og det blir på en måte et visuelt bilde på familiens plan.
Nu har vi jobbet, som sagt, med familier i maks, ja, ikke, altså snart et år. Så at grundlaget her er selvfølgelig noe snevert forløpig, men det er det vi ønsker å høste enda flere erfaringer med. Det vi ser så langt, det er at de tiltakene og tjenestene som settes inn er ordinære tjenester, men man setter de inn på riktig tidspunkt og i et mer effektivt tempo. Tempo, så tempo er et viktig element her. Og for å oppsummere de erfaringene vi mener er utslagsgivende og viktige for dette arbeidet, så er det fem punkter. Jeg tror jeg har vært innom de viktige, de aller fleste av de. Men det aller viktigste er at brukerne og innbyggerne opplever at de setter deres behov i sentrum, og at vi organiserer oss rundt familien, i stedet for at de må organisere seg rundt kommunen. Så er det dette med myndighet, som jeg var inne på, og dette med samtidighet. Og samtidighet handler ikke om at ting skal skje samtidig, men at det skal skje på riktig tidspunkt. Og vi har da et eksempel også på en gutt som var i ferd med å få en kommunal bolig. Han bodde i kjelleren til sin far. Og det var som sagt lagt en plan for at han snart skulle flytte ut. Men gjennom dette arbeidet så ble det tydelig at man måtte sette boligen på vent og jobbe med andre forhold rundt den gutten. Det med arbeid for eksempel var viktig å få ordentlig på plass før han flyttet. Så det er et eksempel hvor man faktisk setter viktige tjenester på vent. Det som også er viktig er dette med at de er med som medieinvestor, at vi benytter ressursene også fra frivillighet. Vi har der de gangene vi får med frivillighet i dette arbeidet, så får vi til løsninger som vi ikke ville fått til ellers. De supplerer det ordinære tjenestetilbudet i kommunen. Og et eksempel på det er en enslig mor som hadde ansvar for flere barn, og en utfordring med å få barna organisert til forskjellige aktiviteter. Hun hadde ikke sertifikat, og barna fikk da ikke deltatt i fritidsaktiviteter på den måten som kanskje var ønskelig. Hvor NAV da ga penger til å støtte henne økonomisk med å ta lappen, og frivilligheten gikk inn og hjalp henne med det praktiske ved gjennomføringen. For det hadde ikke hun mulighet til å på en måte sikre både barnevakt og det å ta kjøretimer. Det er et eksempel hvor man faktisk også da får til en veldig sånn ålreit løsning for den enkelte ved å benytte muligheten utenfor kommunen. Som Aude og ordfører var inne på, så er jo dette arbeidet er i tråd med prosesser og vedtatte planer i kommunen. Og dette er helt riktig et praktisk eksempel på innovasjonsstrategien. Og hadde det ikke vært for den, så tror jeg ikke at vi ansatte har fått det spillerommet til å utvikle denne nye tjenesten. Men det er også i tråd med nasjonale føringer, blant annet med dette at vi setter innbyggerne i sentrum, og det er veldig tydelige føringer også på at helse- og omsorgstjenestene skal være mer teambasert fremover. Og dette er da et praktisk eksempel på hvordan man kan teamorganisere tjenester rundt komplekse behov da. Det er også i tråd med kommunens satsingsområder. Her er det trukket fram tre, hvis dere kjenner jo dere godt. Dette her er, vi opplever at vi får til samskaping på individnivå. Vi opplever at dette her er et eksempel også på forebygging og tidlig innsats. Det som jeg også vil trekke fram er at det er en nasjonal strategi som heter Bolig for velferd. Den er det 60 direktorater som står bak, og vi er et nasjonalt læringsprosjekt i forbindelse med den strategien, og det gjør også at vi får en hel sånn tilgang på direktorater, og kan på en måte faglig få innspill fra de, og det er veldig, veldig, veldig verdifullt. Så tenkte jeg skulle gå litt over på dette med å fokusere på kommunen som investor og hva vi legger i det. For det kan man jo kanskje tenke at kommunen trekker seg tilbake og tenker mer sånn hardcore investor, og det er jo ikke meningen her.
i dette arbeidet så legger vi veldig tydelig til grund et værdigrundlag, hvor vi er opptatt av å benytte mulighetene hos individene. Og at ansatte som møter innbyggerne skal se muligheter sammen med innbyggeren for å skape de beste løsningene ut fra deres forutsetninger. I dette arbeidet så har vi utviklet, denne må jeg si også i prosess, så her vil det komme bedre versjoner kanskje etter hvert, men en måte å legge det, eller organisere dette på, hvor vi tenker at vårt mål er å få innbyggerne mot en bærekraftig livssituasjon. Og alle kan det ut fra sine forutsetninger. Noen vil kanskje ha behov for tjenester fra kommunen for å være i en stabil situasjon, og det er deres muligheter. Mens veldig mange har også muligheter til å bli inkludert i sitt lokalsamfunn, jobbe, betale skatt og så videre og så videre. Og de vi har jobbet med så langt, dette er et bilde per juni 2017, unnskyld. Så dette bildet endrer seg jo. Dette er mennesker og ting skjer, men et øyeblikksbilde i 2016 så det sånn ut for de vi jobber med, de familiene og innbyggerne vi har jobbet med så langt. Den rundingen som er til venstre, den symboliserer der vi startet det utgangspunktet innbyggeren hadde når vi startet med de og jobbet med de Asker Velferdslab. Dere ser at to av rundingene befant seg i en veldig uholdbar situasjon. Den ene er en gutt som er tidlig i voksenlivet sitt. Han hadde ikke bolig, han hadde en veldig vanskelig oppvekst som gjorde at han hadde flyttet veldig, veldig mye rundt og bodd veldig lite sammen med familien sin. Han hadde ikke arbeid, og eneste han hadde kontakt med var NAV og noen få andre tjenester i kommunen. Og gjennom dette arbeidet, ved å sette oss ned sammen med han, ble det lagt en langsiktig plan, og han har nå, bolig ble det ordnet med ganske fort, og han har nå ikke ordinær jobb, men han er i et arbeidsløp og ordnet seg en praksisplass selv. Og han sa at det var for første gang i livet har han opplevd at noen har satset på han. Han har aldri i livet sitt opplevd at noen har hatt troa på han. Og bare det har vært liksom en sånn stor endring i hans liv. Det er en veldig sånn hyggelig historie. Dere ser de to grønnfargene, det symboliserer der vi mener de var i 2017. Og den stiplede linja, den symboliserer der vi mener det potensialet vi mener at de har innenfor et 2-3-årsperspektiv. Så tanken er at ved å se på det på denne måten, så får vi et bilde på hvordan kommunen klarer å bidra til at folk får et bedre liv. Dere ser at dette handler ingenting om hva vi har gjort, men hva effekten av det vi har fått til. Og hvis man løfter dette opp på et, nå er jo dette veldig få, men hvis man løfter dette opp på et porteføljenivå, så vil en fremtidig rapportering kunne se noe sånn som dette ut. Og vi da kan si at vi har klart å flytte så mange familier fra en uholdbar, for eksempel, til en stabil situasjon, og det har kostet oss så mye. For foreløpig har vi ikke klart å henge på pengene. Bare har vi en tanke om at vi benytter ressurser på tvers av kommunens virksomheter, men at pengene i større grad følger innbyggeren i stedet for siloene våre. Og det er en ganske radikal, annerledes måte å tenke økonomistyring på. Men dette her er jo et innovasjonsprosjekt, så her får vi lov til å tenke annerledes også rundt det. Da her har vi kanskje noen samarbeidsmuligheter med KS etter hvert, vi får se. For å oppsummere hva det vil si å være en investor, altså hva det vil si på kommunen å være en investor. Nederst så står det at vi ser på innbyggerne og at de er med som medinvestor. Den burde kanskje stått på toppen, for det er veldig viktig for oss. Vi starter ikke dette arbeidet hvis ikke de ønsker å være med. Og vi har veldig fokus at de skal være med på alle stegene underveis. Dette er også en måte å ta seg råd til forebygging og til innsats, og bevise
og kunne følge pengene for at se om det faktisk er lønnsomt. Vi benytter pengene til kommunen på tværs, men vi ser også, vi benytter også selvfølgelig statlige midler her. Vi har veldig godt samarbejde med veldig mange fastlæger i dette arbejde, med DPS, for at vel nævne bare nogen. Og vi kan jo komme her i en situation ved at vi gør en veldig et godt arbejde, så er det kanskje staten ved at spare uføretrygd, som får gevinsten på sikt. Men det viser jo hvordan kommunal og statlige midler og ressourcer går på tværs. Ja. Dette nevnte jo Aud. Og dette er jo for oss som jobber på med dette kjempe ålreit å få en bekreftelse på at det vi gjør er viktig. Men det er jo det innbyggerne gir oss tilbakemelding på, som er det som på en måte, i det daglige gir oss inspiration og lyst til å gå videre. Og at ansatte også opplever at denne måten å jobbe på, møtes sammen rundt brukerne, også gir et faglig påfyll for den enkelte ansatte ved at man lærer mye ved å sitte sammen med sine kollegaer fra andre virksomheter. Så det er en sånn bieffekt av dette arbeidet. Da lurer jeg på om det er noen spørsmål, noe dere ønsker å få avklart. Ja, og vi er veldig forsiktige med å si noe om dette enda, for det har vi ikke bevis på foreløpig. Men ønsket vårt er å lage en modell, så vi kan i større grad kunne si om man får den effekten man ønsker. Men det vi ser nå er jo nettopp det du sier, at innbyggerne opplever å få bedre kvalitative tjenester, og det er jo det aller viktigste. Og vi har for eksempel noen eksempler på at det var en familie med et barn med nedsatt funksjonsevne, hvor også de hadde to andre barn, hvor far jobbet og mor hadde en utfordrende helsesituasjon, men hvor det at fastlege, NAV og fysioterapeut og flere andre sitter sammen i rommet, gjør at hun får en ytelse fra NAV raskere enn hun ellers ville ha fått, og raskere får man stabilisert familiens økonomi, raskere kan de kjøpe seg bolig, og det gjør noe med deres syn på livet, deres ønske om å måtte fortsette å bedre sin situasjon, det gjør noe med familiesituasjonen, fordi de får større plass. Altså det får en sånn ringvirkning som ikke er mulig, og noe kan vi selvfølgelig måle i kroner, men mye av det kan vi heller ikke måle. Så man må på en måte ikke bare snakke om pengene, selvfølgelig, men det kvalitative i det da. Det er jo, nei, altså en dør inn skal, gjelder ikke bare velferdslab, det skal alle oppleve. Nei, ikke sant, det er brukertorget som er en dør inn for de over 25. Og så har vi i dette, og vi er fullt klar over at ikke det
dette nå et pilotprojekt som noen får nytte godt av, og tanken med det litt det som ligger i tjenestedesign, at man ikke skal man skal teste på noen og lære for at det til slutt skal bli en modell som selvfølgelig alle skal nytte godt av. Og nå åpner siden vi nå ser at dette har så gode resultater, så ønsker vi nå å åpne opp for eller åpne målgruppene våre noe for de som så typisk for eksempel over 25 og enslig kanskje, som også har behov for langsiktig flerfaglig tjenester. Dette er starten. Ja. Ja. Og da vil jeg bare, det har jeg, var jeg kanskje utydelig på, at dette, dette gjelder alle velferdstjenestene til Asker i dag. Både innenfor oppvekst og innenfor helse og omsorg. Vi trekker også inn kultur eller andre tjenester om det aktuelt. Så nå skal vi, ut fra den enkelte families behov, kunne ha alle tjenestene eller velferdstjenestene inne. Det det ene, og i forhold til kommunereform, så er jo ønsker vi å legge noe av denne tenkningen til grunn også med tanke på Ny-Asker. Ja, til nå så har vi gjort det gjennom ordinære tjenestene våre som opplever å se eller har en familie eller en bruker som de opplever å ikke altså trenger noe mer enn det de får i dag. Og så har jo dette vært en pilot med et begrenset omfang, så at vi har vært opptatt av å prøve dette på litt ulike situasjoner. Og så har vi ikke kapasitet til alle. Men vi nå i den neste fasen, så vi jobber mer med og også presentere våre erfaringer til så mange ansatte vi får overhovedet mulig, og prøve å utvikle systemer som gjør at dette også kan benyttes da, i andre sammenhenger, så at det skal komme flere til gode. Men dette blir en liksom, her tester vi samtidig som vi prøver å implementere denne tenkemåten, for dette er egentlig en tenkemåte. Like mye som en framgangsmåte. Det forskeren som nå...
Ja. Ja, var det Telnes? Det var først en som takket nej, og så ombestemte han sig efter en stund. Så dette med, og, altså, det om man vil eller ikke, det er selvfølgelig noget som er en proces. Og måten vi spør på er rett og slett at man blir presentert for dette, og at man får et spørsmål om, kunne dere tenke dere å være med på dette? Dette her er en måte og, hvor vi samarbeider en annerledes på enn ellers, men de får jo ikke nødvendigvis noen andre tjenester. Men vi er også veldig opptatt av at hvis det er to voksne i familien, så må begge ønske det. Fordi at denne måten å jobbe på betyr at man skal bidra ut fra sine forutsetninger også. Og vi ser at hvis vi benytter en god tid, bruker mye tid i starten på å både forberede familien og de som skal være med i møte, så blir det en raskere prosess etterpå. Så vi legger ganske mye vekt på den første fasen, hvor det blir, hvor man finner ut hvem som skal være med og så videre. Så det jobber vi mye, altså mye med. Andre som har noen spørsmål? Ja, Igland. Altså projektledelsen og at vi har eksterne konsulenter, det finansierer selvfølgelig noe av kommunen og noe fra eksterne ressurser. Rundt den enkelte familie så er det ressursene i kommunen, eventuelt i spesialisthelsetjenesten, eller det de måtte trenge som er inne og som benyttes da. Så det er de ordinære ressursene i kommunen som benyttes bare litt annerledes rundt familien. Men i selve prosjektledelsen så er det selvfølgelig, det finansieres både av kommunen selv og av eksterne. Flott. Jeg får sånn assosiasjon til disse tre fene, som jeg kaller det, de gode F-ene som staten har pålagt oss alle, som vi jo er vel kjent med, for vi har jobbet med forbedring, forenkling og fornying i mange, mange år, eller om ikke alltid. Hvordan vi drar det videre her, egentlig. Og det var derfor kommunaldepartementet kom til oss også, for de ønsker å, også for sin egen del, å jobbe fram noen modeller og noen veiledere som Kommune-Norge kan ha nytte og glede av. Og da går det på samarbeid, samordning, samhandling og ikke minst samskaping, som dette også er et veldig godt eksempel på at virker i praksis. For det ligger jo en erfaring her som du forteller, og en erkjennelse av at vi faktisk får til bedre resultater og bedre tjenester hvis vi trekker inn andre samfunnsaktører, frivilligheten, nettverket rundt på en mer forpliktende måte som vi ikke har gjort før. Så jeg synes det er noe av det mest spennende med dette. Det ble sagt radikalt, men det er jo veldig logisk egentlig. Skal vi si oss godt fornøyd? Dette kommer vi tilbake til. Flere faser. Dette skal utvikles videre, og ikke minst skal vi heie på det og se det utvikle seg videre. Tusen takk. Og dere, nå er det sånn at middagspausen, den er flyttet opp. Det har, og det er klokken 5, så det er fortsatt 10 minutter til det da. Men det er jo kjøkkenet vårt som fortsatt er under oppussing, så vi er i kantinen. 8. etasje.